Da skal vi kjøre reprise på forelesningstime nummer to. Mens vi endelig repriser, så kommer vi da til å gå litt kjappere gjennom i andre forsøk enn i første forsøk. Men der vi slutter første timen, som vi tok opp for stund siden, var at vi refererte til at BBC, som har ulike kanaler, BBC 3, er da en av de som sender dokumentarer. Du finner jo veldig ofte igjen på NRK i dokumentarserien deres. Men dette er da en serie om superbrands, det vil si merke, ekstremt godt kjende merke. Og temaet i denne serien, i denne rekken av superbrands, gikk på teknologi. Og da Apple en av eksemplene. Og da må jeg da prøve å si noe om her er det da. Hva er det som får Apple til å velge en kanal der de selger produkter direkte til sine kunder og tilbyr et veldig avansert teknologisk produkt som er dyrt, og så finnes det billigere versjoner? Så hva er det som får folk da til å kjøpe Apple selv om det gir det billigste tilbud i markedet? Og det er en av grunnen til at de etablerer såkallet superbrands, det er kort og godt at kunden er så tett knytt opp mot produktet at det ikke er prisen som teller når de bestemmer seg for å kjøpe det. Så du klarer ikke å konkurrere mot et merke som Apple hvis du prøver å konkurrere på pris. Det er andre ting du må tilby. Så det er utgangspunktet. Og poenget i kapittel 2 er jo selvsagt det som markedsføreren kaller place, eller plass, som er å velge en kanal fra produsenten ut til kunden, og Apple vil gjøre den kortest mulig, med minst mulig mellom, eller for å si rett ut ingen imellom, for det er Apple som styrer hele prosessen ut til kunden. Og de forserer gjerne litt sånn ståhei rundt nyetableringen av Apple, gjerne litt forsinkelser som de likevel finner seg i som kunder, for de venter på den spennende sjansen de har til å være den første som kjøper produktet, og da sier det seg selv at prisen er ikke det som teller når du skal bestemme deg for å kjøpe et sånt produkt. Så innenfor de fire P-ene som de finner i figuren som er så vidt, kan ta og sjekke av, heter 2-1, så har du da de fire P-ene som er produkt, pris, plass og promotion på engelsk, altså kjenner du og på en måte du prøver å selge produktet. Og strengt teket så er det vel sånn at det er selve produktet som er det viktige for Apple, og det betyr at de ønsker eksklusivt å finne en bestemt plass der de selger det på, og det betyr at prisen er helt underordnet. Både for kunden, men ikke minst for Apple, som bruker overskottet til å reinvestere blant annet i teknologiutvikling. Men det er jo ingen tvil om at de som eier Apple er godt fornøyde med opplegget. Og de er vel kanskje like å se film når de ikke ser videoer av forelesningsopptak, har kanskje sett Forrest Gump, der han da forteller sin livshistorie. Og en av de er da når han kompisen hans, som han begynner å tjene penger med, investerer en del av overskottet i det som han sier in a fruit company. Og det kan jo være for så vidt rett, for Apple er jo et frukt, men de fleste som er nordmenn og hører om Apple, de tenker på helt andre ting enn frukt i dette tilfellet. Og da skjønner man hvorfor, det er fordi at det er mest teknologisk avanserte, i alle fall dyreste. Og det er derfor man tenkte å koble de mot McDonald's. For McDonald's gjør jo litt av det samme, men de har nok flere mellomledd enn Apple. Og det skal man kunne forklare litt senere når man teker dette her med trade-off. Men hovedpoenget til McDonald's er jo det motsatte av det Apple gjør. Så vi teker sjansen på seg at Apple er nesten uforskammet dyr å kjøpe hvis du skal ha deg en iPhone. Mens hvis du skal ha en billig måltid, så kan ikke Indremisjonskaféen i en eller annen plass på Sunnmøre konkurrere mot McDonald's, for McDonald's er veldig billig.
og utelukkende vilje. Vi skal snart vise figuren 2.2, men det viser altså på hva slags måte vel et selskap sine kanaler for å nå ut til kundene sine med de produkter de ønsker å tilby, og den service som er knyttet opp mot produktet. Og da liker jeg å starte med å si at går du langt tilbake i tid, så fører du handel ved at du bytter vare. Så du møttes på en fysisk marknad, en eller annen plass, veldig ofte i et senter av et tettsted eller en by. Og det du kunne få da var egg, du kunne få kjøtt, du kunne få grønnsaker, og de som hadde egg til salgs kunne da bytte dem mot å få de andre produkter som var tilgjengelig. Det betyr at vareflyten ble vanskelig og ikke lett å organisere. Det som gjør at handel begynner å bli mer omfattende er når du kan bestemme deg for et byttemiddel som vi kaller penger. Og vi bruker da tulipaneksempelet senere, så var det faktisk en periode at tulipan fungerte som byttemiddel eller penger, og ga sannsynligvis en av de første finanskrisene som oppstod, men det er en helt annen historie som de ikke skal bruke veldig mye om før det er ferdig med kurset, tror jeg. Det du velger da, når du skal velge kanalet, er hvor raskt skal produktet nå kunden, hvor mange skal være imellom. Og det betyr da vanligvis at de som velger direkte kontakt med kunden, sånn som Apple, så er det flere kunder en når med direkte kontakt, og den kontakten var det voldsomt kommer sentralt fra. De fleste som selger gjennom et kanalsystem der det er flere ledd mellom, har veldig sjelden direkte kontakt med kunder. Men det finnes en mulighet som gjør at du ikke trenger faktisk en marknad, for det de kaller gjennom en virtuell marknad, det er gjennom nettet, men det er en annen historie, da kan vente litt. Veldig ofte så vil det, hvis det drøg på ferie langt herifra, enda opp på en badestrand en eller annen plass, og da vil du se det mest utbredde eksempelet på uformelle kanaler. For det er nesten sånn at du finner ikke en fysisk marknad der produkter blir omsett, og det jeg tenker på, det er solbriller på en sandstrand i sør i Hellas, som er sikkert det billigste landet å være i nå, av det mest nærliggende, vil jeg tro, men det er en annen historie. Der går folk rundt og selger veldig billige solbriller. Men det er ikke på en plass, det beveger seg fra plass til plass, så det er ingen fysisk marknad. Og det er helt uformelt. Det er ingen sånn... Du blir ikke koblet tilbake mot produsenten. Du møter en som selger, så kjøper du. Hvis brillestangen knekker når han er forsvunnet vekk fra stranden, så er det ingen å gå og klage til. Og du må kunne risikere at det skjer, for du får et veldig billig produkt, du kan ikke garantere for kvalitet. Jeg sier Hellas, Gorda, som er rettet mot det amerikanske markedet, sier Peru, som er litt av den samme funksjonen for amerikanere. Det er også en direkte kanal. Det er direkte på samme måte som Apple, men ulikt Apple, så er det å omsette verdi veldig liten, nærmest minimal, er vel rett å si. Det du ser i de formelle marknadene, der det er tettere kontakt mellom selskapet som lager produktet og kunden som kjøper det, er at selskapet tilbyr ikke bare selve produktet eller gode du kjøper. De legger ikke til rett bare for salg. De kan til og med lagre produkter for det. De sørger for transporten. Og flere av de store selskapene tilbyr til med å dekke risikoen. Anten ved at de tilbyr finansiering, eller til og med forsikring. Så du vil se da at enkelte store selskap har egne avdelinger som er bank og forsikring, i alle fall bank. Og det vil sikkert den dagen de har råd til å kjøpe bil, merke at det er der du får et tilbud, i tillegg til bilen, finansiering av bilen.
Så du slipper å bry deg om å hente inn låneordninger, det ordner selskapet for deg. Og da skal vi bla fort ned og få opp den figuren der. Det er ikke sånn at jeg bevisst legger den på skjeve, men det virker som at når du lager en kopi og sender den over på e-post, så vrir den litt på arket. Jeg har prøvd å snu litt på den, men det ser ikke helt beint ut, men poenget er som følger. På den ene yttersiden ser det følgende at her er produsenten, det som på engelsk heter manufacturer, han som lager produkter, og her er kunden. Det er ingenting imellom, og det enkleste å tenke seg her er da nettkontakt. At det er en virtuell marknad som blir etablert. Så da kunden gjør det, han logger seg på en hjemmeside, definerer produkten han vil ha, og så kommer det i posten. Og der er det. Men mest vanlig er nok at det ligger noen ledd mellom produsenten og kunden. Der med færrest ledd er der selskapet har en internasjonal avdeling som server kunder. Ellers er det sånn at det har et salgskontor knyttet opp mot et selskap, så dette vil være et dotterselskap, for dette er altså det som eier det, som kontrollerer selskap her, som omsetter det, enten gjennom grossistledd direkte, eller grossist- og detaljistledd. Og så på den yttersiden her så har du salgsagenter som selger direkte eller via en distributør, helst via en distributør, til kunden. Og vi har prøvd å teke studenter med på ekskursjon utenlands, og en av de spesielle opplevelsene jeg har hatt er å være på salgskontoret til Ekornes i London i september, en av de varmeste septemberdagene som var i Storbritannia på mange år, ned i en kjeller der de altså tilbydde Ekornes-møbler, der kunden kom rett inn til salgskontoret eller distributøren og fikk se og kjøpe møbler. Så veldig ofte så er det sånn at den løsningen er en første forsøk på å etablere seg i markedet. Hvis det da viser seg at dette salgskontoret går så det suser, så kan du da skifte kanal og velge for eksempel større kontroll over aktiviteten. Vi har latt selskapet, dette tilfellet Ekornes, styre driften av utenlandsk avdelingen. Og da kan vi gå tilbake. Sånn. Men i figur 2 så ser det altså at det kan være fra de helt enkle strukturerne til de komplekse strukturerne. Og det mest vanlige vil være at når du bestemmer deg for å være et eksportfirma, for handel betyr etter et eksport når du produserer en plass og selger til kunden en annen plass som er utenfor grenser, og da vil de ha en internasjonal avdeling. Det er altså på den måten du internasjonaliserer. Det er det mest vanlige. Hva du sier at det blir mer handel? Jo, det er mindre regulering og mer privatisering som har åpnet opp for og skapt mer omfattende handel. Så kommer litt attenda til det vi snakker om India, Kina og Brasil. Men det er nok rett å si at det er mer regulering og mindre privatisering hvis du beveger deg fra India via Brasil til Kina. I Kina så vil det være sånn at de offentlige styresmaktene er i større grad inne og regulerer. Og for de av dere som følger nyheten, så var det i dag et oppslag om veksten i Kina, der en av poenget var at de nå hadde en strengere regulering av en finansmarknad. Og poenget de fikk fram da er at hvis du regulerer omsetning av aksjer på den måten som Kina har gjort frem til nå, nemlig at det går an å lånefinansiere dem, og så plutselig bestemmer styresmakten for at det er en risikosport, og så stopper de igjen, så vil du få mer regulering. Mens i USA, hva ble det 15 år før, godt og vel 15 år før, fjerner de den type regulering. Så du kan si at regulering
er med på å redusere muligheten for å drive handel, eller iallfall innsnevre handlingsrommet for å drive handel. Privatisering åpner for mer handel, og det betyr at det er sannsynligvis lettere å handle med India enn Kina. Og så kan du si, er det et paradoks? Nei. Kina importerer mer norske produkt enn India, så vidt jeg vet. Kina, som sier at de ikke ønsker å ha tette forbindelser med Norge, tvert om mange som fryser i, de importerer mer og mer norske varer. Og det forteller oss litt om hva som skaper handel. Det er ingenting du klarer å styre gjennom politikk, for det er de kundene som kjøper det som betaler for produktet. Og det viser seg at kinesere vil betale for norske produkter av 2, 3, 4 gode grunner. Den første grunnen er at det er sannsynligvis det mest attraktive produktet de kan kjøpe, for det er ikke så mange som har det, så de ønsker å være luksuspreg, så kjøper de et norsk produkt, for det er dyrt. Den andre grunnen til at de gjør det, er kort og godt at det er det eneste landet som tilbyr den type produkt, i alle fall på det kinesiske markedet, før de bestemmer seg for at det skulle fryse forholdet. Det tredje er at de er det eneste landet som har teknologien de trenger. Altså det finnes en billig versjon, men det er ikke sikkert. Så når oljeaktiviteten i Kina skal ta av, så må de ta sannsynligvis utgangspunkt i å lete på en sokkel offshore, under havoverflata, på det som heter subsea-nivå. Det betyr at han driver produksjon på botten, og det betyr at da trenger de mer norske varer. Så det som skjer da er at selv om Kina sier at de ikke skal ha mer aktivitet med Norge, er at det mer og mer av norsk logistikk ut av landet globalt faktisk går i retning Kina. Selv om den skulle tro det motsatte når han hører hva politikere snakker om. Men det betyr da at når avstand vekser, så får du mer komplekse kanalstrømmer. Hvordan de blir komplekse viser med figuren 2.2. Så hvis du lurer på om figur 2.2 er viktig for å skjønne internasjonal logistikk, så er jeg redd svaret er ja. Det er litt viktig å ha peiling på hva som gjør det. Men det du kan si er at det er i alle fall 4 strukturer du ser lett. Den ene er de som vil ha full kontroll, Apple, direkte. Det andre er at de etablerer et dotterselskap, så de har beholdt kontrollen. Det tredje er, som skal komme litt, eller så tror vi har vært inne på i time 3, som ligger ute før time 2, er at du kobler mot innlandske kanaler, enten gjennom et selskap eller en aktør. Og den fjerde er at du overleter til helt andre og styrer omsetningen av produktet, altså det man kaller andre enn selskapet som produserer. Så må vi si bittelitt om pipeline-tankegangen. Hva er det som kjennetegner et pipeline? Er lett å forklare hvis du er på Sunnmøre. Kaster deg inn robot og ror langt nok ut, så kommer du så langt ut at du kan kikke ned på havbunnen, og da ser du for eksempel Langeled. Det er en gassrørledning som går ifra Gossen, Aukra, i Romsdalen, til et knutepunkt på Sleipner, tror du det, og videre til Storbritannia til en plass til Islington. Islington har vært i landføring av olje og gass før, så det er altså inn til det brittiske markedet. Så vidt jeg vet, utifra en video som har vært vist, så er opp mot 20% av gassforbruket i Storbritannia, det er dekket av den gassen som blir håndtert på fastland, nei, på Aukra, på Ormen Lange-anlegget der. Hva er fordelen med et pipeline-system? Jo, et pipeline-system, det er lukka, det er ingen annen som kommer inn, så ditt produkt har eneretten på å fraktes dit. Det går direkte til kunderen, slik at det er ingen ledd imellom, og produksjon, det er egentlig en del av produksjon, at det røyret går ut, og kunden, han setter jo ikke direkte i Islington, men han er på nettet knyttet opp mot Islington, så alle kunder får sin gass gjennom nettet. Det er nesten 100% garantert skadefri. Det finnes et eksempel på at rørledningen blir skadd, men stort sett er det sånn at gassen endrer ikke innhold når han starter og blir pumpet ut ifra til han er ute hos en brite som koker seg te basert på norsk gass. Så det andre. Det er en ulempe med det, det er at den går til et bestemt punkt,
Men i det med at det punktet er spent opp, eller spent opp mot et distribusjonsnett som når hele Storbritannia, så trenger ikke det å være en ulempe. Men du får altså et fast punkt der den er levert på. Det ligner bittelitt på Apple, for at skal du kjøpe en iPhone, være sikker på at du får en iPhone, så går du til en Apple-butikk. Skal du kjøpe gass, så går du til gassdistributør, og den er da knyttet opp mot Ormen Lange-anlegget. Så det er altså de tre fordelene. Et lukket system, ingen annen kommer inn. Skadefritt, produktet kommer fram i sin opprinnelige form. Og tre, til et fast knutepunkt, bør du finne. Og det betyr da at pipeline-tankegangen er sånn at du da først og fremst ønsker å redusere risikoen, først og fremst ikke ønsker å konkurrere med andre, og kanskje aller mest at kunden vet hva henne produktet ditt er tilgjengelig når de vil ha det. Så da er vi kommet så langt å si at i verdikjedetankegangen til Gorda, så er jo poenget prøve å nå ut med, til kunden med det produktet som ikke vil klage på, som kunden vil være fornøyd med, så opplever kundeservicen så god nok. Den kanalen kan være sånn at den er knyttet opp mot at det er en person som kontrollerer den, men også at det er i bedrift. Så det er ikke noen garanti for at det er en kanal som er styrt av bedrift alltid. Det kan godt være at enkel person gjør det. Men dette varierer globalt. Så den type løsning har vi i Nordsjøen for nesten, ja, for all norsk gass, tror jeg faktisk. Med ett unntak. Det er ikke i Nordsjøen, det er i Barentshavet. Og det er snøkvit. Da gassen da ble frosset ned til en viss mange antall kuldegrader og ble flytende, altså flytende gass, og ikke gass, for å kalle det. Og da begynner vi å nærme oss slutten på forelesning nummer to i kort versjon og hurtig. Det som er poenget da hos Gordon er at det selskapet som etablerer seg internasjonalt vil være i et nærmiljø der det er andre bedrifter og kanskje andre konkurrenter. Det nærmiljøet i Norge er vesentlig forskjellig fra det nærmiljøet du finner for eksempel til Kina, da, i og med at det er vanskelig å komme seg dit, men i Brasil. Nærmiljøet rundt bedrifter, norske bedrifter som etablerer seg i Brasil, fungerer ulikt der det gjør i Norge. Så kan man si, jeg er ikke et bedre eksempel om Brasil. Jo, det kan være Vimpelkom, når de etablerer seg i gamle Sovjetrepublikker. Da får du i alle fall illustrert at forskjellen er en viss, det er i alle fall lett å se, mellom Norge på en side, og disse her landene de opererer i. Så vidt jeg vet, så opererer også Telenor i Bangladesh, som heller ikke er typisk likt norske bedriftsmiljø. Du finner for eksempel på Sunnmøre, eller hvis du dreier lengre vekk, for eksempel i Trøndelagsområdet og sånt. Men poenget er da at når du er et norsk selskap som ønsker å drive handel, så må du ut av Norge, og logistikken din må ut av Norge. Og en del av de norske bedriftene selger sine produkter over hele verden, så det er ikke bare internasjonalt, men globalt. Og en del av de plassene de selger sitt produkt, er nærmiljøet helt annerledes enn da de er vant med her til lands. Ikke minst når det gjelder regulering. Som de har sikkert har fått med deg, så var det en finanskrise i Norge i 2008. Cirka 10 år etter du hadde en finanskrise i Asia, som skapte tilsvarende problem. Men poenget er da at hvis du ikke regulerer finansmarknaden, så kan det godt hende at de kommer ut av kontroll, og du skaper vanligvis det du kaller en bobla. Altså det er for mye penger som er konsentrert om et område, der det ikke er tilsvarende verdier som det er penger. Og hvis det er da sånn at dette her bryter sammen, så er det mange som taper penger. Og i finanskrisetiden så var det vel først og fremst i USA at de store tapene kom, men det amerikanske finanssystemet er ulike av norske, så hvis en nordmann kjøper seg et hus og lånefinansierer det, og ikke kan betale, så må han betale på lånet selv om han ikke beholder huset. Mens i USA så tror jeg det er omvendt. Har du et hus som du må selge for du ikke kan holde det, så tenker du ikke mer lån ut, men du blir kvitt lånet samtidig. I kjølvattnet av finanskrisen kom det en eurokrise. For det som skjedde i Europa var tilsvarende.
spesielt i Spania, tror jeg det var, at de bygde forholdsvis mange hus uten å ha kunder til det. Og det betyr at det blir sittende med en hel masse hus som banker har betalt for, eller var mer finansiert, som ingen vil kjøpe. Og da får du problem. Problemet blir størst i Hellas. Om Hellas kan sies mye, men hvis du følger med i innspurten av valgkampen i Hellas, så får du fram en del ting som er viktige med det, det greske systemet som er ulikt. Der finner for eksempel i Spania, som sikkert er innslag av det her. Det er et russisk system i den forstand at det er veldig få som eier veldig mye, så du har såkalt oligarker. Det er tett forbindelse mellom disse her få som eier mye og politiske parti, i alle fall de gamle, og i tillegg media, slik at det er et system der det er vanskelig å se seg, for seg at politikerne vil endre på reguleringene i og med at deres næreste støttespillere vil ta på det. Så en del av krisen som oppstår, hvis du spør en del grekere, skyldes det politiske systemet og reguleringene. Og derfor er det kanskje det mest enkle å gripe fatt i når du snakker om etablering internasjonalt. Skal et system reguleres, så vil det være politikere som bestemmer det. Så det er det politiske systemet som kan styre eller ha kontroll over dette. Det er en ting å si om regulering, det er at det er mer regulering i Europa enn i USA. I USA fikk vi da finanskrisen, men i og med at amerikanske selskap hadde solgt sine sparepakker videre til europeiske banker, så fikk de samme problemer der. De vet kanskje ikke det, men på Island hadde de en tilsvarende krise. Der var det faktisk sånn at islendinger hadde så mye penger at de kjøpte blant annet engelske fotballklubber. Så når krisen kom, så hadde ikke de penger til å håndtere de forpliktelsene de hadde som bankvesen, for de privatiserte absolutt alle banker på Island, til og med Nasjonalbanken, altså islandsk svar på Norsk Bank, Norges Bank, ble en privat institusjon. Og det betydde at de hadde lånt ut penger for det var 10 ganger verdien av produksjon som foregikk på Island. Og det sier seg selv at da får du problem når du skal til å håndtere det i en nedgangstid. Det kan sies mye om det, kanskje vi skal si mer om det senere, men første gang kan vi si da at problemet som oppstår i finansmarkedet skjer delvis ved at han fjerner reguleringer. Hvis du vet mer om hvordan utslaget kan få, så kan du lete på nett og søke under Enron, for de utnytter en dereguleringspolitikk i California. Var ikke direkte heldig, for Enron eksisterer ikke lenger, så selskapet gikk dukken i kjølvattnet. Så en del av selskapet som er i en marknad der du endrer på reguleringen, kan ende opp i problem som det ikke sikkert kan takle eller overleve. Men det er grunn til å tro at den i alle fall for tiden kan få et press mot at markedet skal fungere fritt eller uregulert. Men vent til valet på søndag i Hellas, så når vi har kommet litt lenger ut i februar, så kan vi kunne si litt mer om det. Det kan hende at det skjer en endring, men vi vet ikke. Men det kan være greit at dere vet om det, for dette er en problemstilling som påvirker både det som skjer såkalt oppstrøms og nedstrøms, i og med at det handler om hvor lett det skal være å handle internasjonalt. Men for en bedrift som bestemmer seg å være norsk til å etablere seg utenfor Norge og såkalt internasjonalisere, så betyr det sannsynligvis at man legger om organisering av selskapet. Ikke minst for at kanalsystemet, altså en måte du når kunder med dine produkter, er annerledes utenfor Norge enn i Norge. Så du kan si at hvis det bare drar til Sverige, så ligner det. Om de fleste vil dra lenger enn Sverige, så er de for det litt forskjellig. Men det betyr altså at de må tilpasse seg med en annen teknologi, og det er sannsynlig sånn at leying i selskapet må også ta høgde for at dette blir en helt ny situasjon. Veldig ofte så ønsker vi oss formelle kanaler, betyr altså en del av strukturen,
Det kan godt hende at vi starter med uformelle kanaler, og så lærer vi opp de som er der i en prosess, slik at vi i alle fall har en viss kontroll over hvordan de omsetter eller selger videre, eller får våre produkt ut til de kunder som skal kjøpe det. Og da er vi nesten i mål på repris nå. Men for å si det sånn, det er vesentlige forskjeller på Kina, Russland, Brasil, Japan og India. Da er det vel ett land vi har byttet ut med Japan, på det som heter Bra Sikk, og da er det Sør-Afrika som er ute, og heller har du Brasil, Russland, Sør-Afrika, Kina og India. Det er fem. Jeg tror det er det. Den viktigste forskjellen mellom Japan og Russland er nok at systemet med å nå kundene blir annerledes i Japan enn i Russland. For japanesere bor stort sett veldig tett på hverandre, i tett konsentrasjon. Det er et annet forhold til den bedriften de er en del av, slik at det er en annen bedriftskultur i de to landene. Det er nok rike folk i Japan også, men det er færre rike tilsvarende i Russland, så vi har altså oligarker i Russland som vi har færre av i Japan. Brasil, litt sånn som Kina, forholdsvis regulert, i alle fall når det gjelder oljeaktiviteten som norske bedrifter kanskje er mest knyttet opp mot. Kina, statlig eide selskap. Brasil, statlig interesse, men ikke nødvendigvis statlig eide, selv om Petrobras er vel et statlig selskap. Størst forskjell er det mellom Kina og India, som strengt ikke er mest like i den forstand, at det er de to mest folkerike landene som finnes i verden. Litt flere over en milliard enn i India, men begge har over en milliard. I Kina, helt klart mye flere formelle kanaler, kort og godt for det er et system der staten ønsker kontroll og oversikt, mens i India er det langt flere uformelle kanaler. Så du kan si at de er forskjellige som bedriftskultur, for kulturelle forskjeller sier seg selv. Det er, så vidt jeg vet, religiøst klare forskjeller. Det er rent kulturmessige forskjeller. Hvis du spør mine kollegaer om kinesiske studenter, så er de annerledes enn russiske studenter, som er den type kulturelle forskjeller du kan ha. Men det er altså poenget, at når du går inn i en marknad, og gjerne vil inn i en stor marknad, så vil du velge Kina og India. Men det er to vidt forskjellige markeder å gå inn i, og valget av kanaler, eller hva hender du ser i en produkt, er vidt forskjellig. Hvis du er inn i et marked der du skal ha bruk for å utnytte din kunnskap på olje, så kan du velge mellom Russland og Brasil. Hvis du spør norske offshore-aktører, så er jeg ikke sikker at de ville velge noen av dem hvis de fikk velge fred. Men det er en annen historie. Japan, mest kjent for at de ble bomba forholdsvis mye sønder og sammen under krigen, ga de en fordel ved at de bygde opp helt ny infrastruktur og bedriftsstruktur, kopiere europeisk og amerikansk teknologi og bli etter kort en stor produsent på bilsida og på elektronikksida og så videre. Men i dag i ferd med å bli konkurrert ut av Kina, for inntil for et par år siden så var Japans økonomi større enn Kina, nå er Kina nest størst av det alle. Så kan du si, det er vel ikke så rart, for det er jo forholdsvis mange flere kinesere enn japanesere. Men likevel så har altså Japan vært en større økonomi enn Kina helt frem til nylig. Og før vi da går over til å ta flere døme, så la oss si kort. Kina og Russland har hatt litt av den samme utviklingen. Russland var en revolusjon. De kaller den rett nok oktoberrevolusjonen, men det skjedde 20. november 1917. Kina fullførte det som ble revolusjon i Kina i 1949. Begge ble såkalt kommunistiske stater, styrt av ett parti. Russland har gått et steg lengre og kommet et steg videre enn Kina, for da har de da
gått vekk fra ettpartisystemet, skjedde med Gorbatsjov og etter fallet til muren i Berlin, mens Kina fremdeles holder seg til samme systemet, men i ferd med å løse opp bindingene på økonomien. Det viktigste årstallet i kinesisk historie, som jeg ser det, skjer når Mao dør i 1976. Går det en par år før de blir kvitt det som heter Firebanden, som er enka til Mao, og tre av hennes næreste medarbeidere, og Deng Xiaoping tenker det. Jeg tror at Deng Xiaoping ikke hadde formell maktposisjon i det kinesiske kommunistpartiet, men ikke helt sikker. Hvis du lurer på det, så er Sonas en sentral skikkelse i Kina i dag. Han var leder av, så vidt jeg vet, Olympiakomiteen, og OL i Beijing ble arrangert. Han er lam, og de som er interessert av det, kan søke norsk litteratur og vite hvorfor han ble lam. Men det er en del av den kinesiske historien. Men begge to, gjennom en revolusjon, overtaker og styrt av ett parti, går gjennom litt av samme utviklingen, men potensialet er nok større i Kina enn Russland, rett og slett for det er flere kinesere. Da var det et par dømer, og jeg tror så langt kom vi i forelesnings 2, som var uten lyd, som de kan lese en del av det samme vi leser på leppene, men jeg tror det er på dårlig lys. Men da er vi kommet i mål med forelesnings 2, så takk for at dere hadde tålmodighet å vente noen dager, noen timer ekstra. Men nå skal vi prøve å få lagt ut denne mellom 1 og 3, så da har jeg altså 3 timers forelesning. Og neste gang så skal vi sørge for at det går i en gang, forhåpentligvis med lyd på mikrofonen, ja, og batteriet holder i 3 timer. Takk for det, og da tar vi en pause, så det kan begynne på forelesnings 3, time 3, i rett rekkefølge.